I got what you like, y'all. Dropping in a fight. No. But doing all right. Oh, boom. I wanna say you. It comes from what? Chicken leg piece. Nackpuri changui patang. Jeg må skaffe jævlig masse gull. Jeg grinda gullet, så jeg fikk Elis Eirana Tomato Head. Men han var ikke der, så faktisk sett så bare tok jeg fra en død mann. Så han var ikke der. Ha. Vent, har dere ikke sett den bounty allerede? Vi går og tar oss om hans. Ok, en shotgun, nice. Åh, han er hatt med deg sånn der. Så vi prøver å tenne på bensinkannet for at det er bra han er. Drep hånden! Åh, jeg kjemper en bitch! Hvor er med meg? Jeg er dritt low, jeg har ikke mat! Jeg trapper den! Seb, jeg vil skyte det til meg! Da må du baile! Han drepte du alle av mot! Nei, jeg vil reboote, jeg vil reboote! Slutt, slutt! Ok. Kom, det var nesten du reboote han! Jeg var veldig bra, altså. Skulle ikke smøre. Nei, Seb! Åh, ultimate, Johnny! Den er min! Åh, Digel! Ja, Digel. Der ble du clickbaita. Se hvor thick sand den er. Damn, boy! He's thick! Boy! That's a thick ass! Åh, se nå, jeg pusha han. Ja, det var sånn, vi snakket om hva. Jeg traff han jævla hardt, nei. Vi gjør det kort, vi kan skylde oss. Han der korrer, kjent! Jeg husker bare fordi at jeg fant... Ok. What the fuck, Team Rumble? Nei, finnes det i Team Rumble? Er det bare meg, eller skal vi live? Hæ? Nei, ikke live. Vi bare spiller. Nei, det er kjedelig. Får vi masse expert, jeg gjør ikke det da. Jo, hvis vi får en expert, så er det shit. Plus, det er en challenge å få som weapon expert, hvis vi gjør det med masse random våpen her inne. Ja, Sebastian. Men det er fortsatt shit. Nei. Jo. Sebastian, du elsker Tiberommel, hva har skjedd? Jeg hater det, alltid. Dødde mor di. Du alltid elsker det, du spilte for hele tiden for å tjene XP gratis. Ja, det var da jeg brydde meg om XP, men nå er det enkelt i vanlig games. Han fikk PTS det for at jeg gunbandet den, men han skjøter helt foran nå. Det skjedde med meg, det er 20.000 ganger nå. Vi må ta en Team Rumble til Sebastian, sånn at du gjør et sniper-challenge. Nå. Oi, nå blir det shitting på folk. Nå er det raging, det kan vi ikke. Det var alt for masse raging i sted, da dere kranglet om. Ja, selvfølgelig! Ja, selvfølgelig! Du er endelig på 200 av meg, det er så bullshit. Det var planen hele tiden, faktisk. Ja, bra. Seb win likes to win! Sebastian, jeg kødda. Jeg er ikke god til å stikke. Modig er bort. Modig. Hvem sa shit aim? Jeg ser jo ikke han en gang. Jeg er så bra. Så var bostad. Hæ, for det er litt mer enn du klarer. Jeg går ikke vekk til kreativet. Oppvarming, vi har spilt hele tiden i stedet jeg lagt game. Ja, hvis vi skårde og gjør dukk igjen. Og så dårlig. Og løp til igjen. Du kan komme deg ned igjen. Jeg ser aldri Adrian. Åh, Jesus. Abort! Hvem skiter deg nå? Oh my god!
jag överlever det här. Jag såg på event episoden till Sebastian. Vad hör jag i vad det är? Så locken honom, så locken honom. Såg du helt på slutten eller? Marshall. Jag vet inte om jag såg helt slutten, men jag såg i alla fall... Thought you good guys to get on with you then get out. Oj, är det Houdini? Hä? Se på dig, du bara står över mig och har! Ja, det var planen. Du har gjort det trickset lite för många seriöst, gånger. Åh, seriöst, Simon, seriöst! Hvorfor ska alla göra detta? Jag har fyra folk som försöker skjuta mig samtidigt där. Ja, för du är inte där white. Dö! Vad fan, mamma? Jävla hund! Ja, det är ni jävla liv. Det är fem styck spämmar mig, för fan. Kostak, du jävla hund! Jag skulle ha försökt. Dö! Jag skulle ha lock! Där! Åh, jag har fått 180. Och så känns jag inte spelar. Nej, det var killen mitt. Dö! Du targetar mig, fy fan, jobbar inte. Jag får lite target i en low kid. Tjock, kom man, gillar det. Hvor er du da, Simon? Jeg er veldig stor, Simon. Det er så bare stedet for jeg var veldig sånn langt vekk. Oh my god. Simon blir til yours prayer. Hva er det vi begynte å spille med dere? Nei, det er fordi at jeg tar dette her som en halvveis endring. Oj. Och då är det massa om att spraya folk. Ja, jag känner. Där provar du då. Jag borde dö vi bägge på grund av dig. Det var planen. Det var planen, chill. Det trängt jag grina att jag är lucky. Bara planen att jag vinner detta rundan så. Det var planen. Du pushar mig likaväl att du skulle gilla dig. Ja, jag må ju drepa dig. Köpa kappa dig, Simon. Alltså, basta. Ja, jag ser kappa mig. Den skinner blått. Jo, det är... Den är blå, den skinner. Det är för den skinner så lyser då, men egentligen är black. Den skinner som lever i. Oj, jag bortkämt att jonka mig. Försiktig. Åh, du hittar bort. Bro, fast den med tre vinststreak här. Jeg gidder ikke å spille bare, jeg gidder ikke å spille. Lær deg å spille, lær deg å spille. Åh. Lær deg å spille du også. Nei, jeg, du kan... Åh! Du er så gøy, du er så løkkig. Damn it, America! Men det der er løkkig. Jeg shitter på deg. Det er bare nybegynner løkk, mamma. Nybegynner, Så, de joiner oss og lever deg. Det er sånn en time siden, der joiner, og så livet er begge nå. Det er litt pussy, sant, Sebastian? Han er der, han og livet. Han og er død. Det er bra, det er sunt å spille. Nei. Hvis ikke du det, det er nye ting. Har ikke du sett det på? Oh my god, du er dum. Nyheter. Ja, det er sunt å spille. Ja, men ikke alt for masse. Jo. Fordi da får du sånn rød øye, og det er bra. Ja, gud. Rød øyne, da er det legetid. Jeg har det hele tiden, jeg ligger meg. Jeg ser for masse på porn. Kom. Jeg gjør det, jeg må slutte. Jeg kommer til å dø av å se